Han Johan sa mamma. Ungen skal se I pappa først. Mamma. Pappa. Min historie begynte med krigen. Hvor mamma og pappa var brusprengere. Vi sprengte feil brue til feil tid, sa folk. Børsebruene? De skulle jo vite helvetes grande faen! Ingen har likt oss. Idioter, hele gjengen. Vi tar Solvor. Er det her, dere? Skal du spreng datteren min også? Jeg elsker all min dag. Solvor! Nå kikker han jo om på deg! Folk skeptiske til dem som annerledes. Du annerledes. Helvete spannhau! Men på en bra måte. Skal vi sprenge om? Det skjer jo ingenting. Nei! Solvor! Du tror du kan spreng datteren min, og så komme hit 15 år etterpå med blomster? Det ingen som liker deg. Forresten sier du min type, eller? Det har du aldri vært. Jeg den siste, Grande. Hvor ser det ut, da? Jeg vet ikke. Alt jeg kunne for å få det. Du ga opp. Ja, det har blitt gjort en feil her. Håper jeg du skulle ha peipeis I Navatra. Solvor, jeg vet ikke hva du... Du må litt rarere alt sammen. Nei, du rarere enn mann. Du en fin mann, Johan. Traffe? Ja, for faen! Bra!